Herren være vid tykkum. Og lete okkun öll bia. Herra var god, miskunn same fægir, tu som erst trøstare okkara. Trøsta og styrk tu vi høyla i andatøynun öll tei som syrja og sakna. Vek opp gjørst okkara så at vi i livande trygg søkja alla hjelp og trøstja ter, tu som i omsorgan tøyne skapar ljós i myskre og liv i deia. Gjev okkona set alla vevn okkara øyna til nøye tøyna og frien vi sine tøynon Jesus Kristi. Og ta i dæver for hatla og luftsølen setor, ver du ta tja okkom vi tøynon ljøse, så at deians myskor ikkje reir okkom, men at vi med suttja himmelen åpnan og færa hiane og frie. Ta bia vi dødt og i vår Herre Jesu navne, han som vi tar liver og rævor og i øynløyga høyla i andans, og en sanne god altor og over atler. Læt jokkon røys okkon og høyra Guds års vittnesbord Guds værvørslo og i løyve og deia. Såløyes skriver solmaskalte. Herre, som himmelen miskunn tøyn ha, trofeste tøyn røkkur til skutja. Som Guds fjødle rattvise tøyn, dømar tøyner som hevdøybe mikla. Mennesker og gjørt og frelser, Herre, hver dyrmæt god tøyn miskunn. Under skugga vantja tøyna søkja mannabøttene seg sjål. Av fitene og i huset tøynon tei vera mekt, tu tøym djevur at drekka ur tøynon intesløkon. Tøy tjat her lufsins kjelda, og i tøynon ljøse vær skån ljøs. Og såleis skriver Paulus apostol og i sin 17. brevet til Korintmanna. Tøy at god som sier myskron skal ljøs skynna fram, han lät ta skynna og gjørston okkara. Og Johannes evangelister skriver, og ta Jesus tala i atter til tåra og sier, det ljøs hømsens, tan som fylgjer mer skal ikkje genka i myskron, men heva lufsens ljøs. Amen. Stille
Og i navnet Fægersens og Sonarens og Høyla i Andans. Amen. God, han sier, jeg skal torska hverst hara, eion tikkara, og deien skal ikkje langur vera til. Ikkje heldur sorgen, ikkje heldur skrutsk, ikkje heldur punsla skal vera til. Soi jeg gjere atlar loter nutjar. Jeg i alfa og omega, opphave og enden. Jeg skal djeva tog som tysterer av kjeld og livsvatsens 4-8. Læt jokkon öll bia. Gåe god og fægir okkara. Vi takkar der for løyve, og vi takkar der for skapane verste. Vi takkar der for livsmåt og gåar deier til gav okkon, og for stovol og styrke tungar deier. Vi takkar der for til mennesker som du sendte i okkara livsløy. Takk for at Jóna gjørtest tun gava til okkara. Gåe god, vi bia til om at trøsta og styrke alla familjerna, viner og kjenningar som sita etter. Vi tjatøymon, vi tun og ljøse og tun og kærløyga, og lært deg og hesson døm og vita at du tjatøymon, og så du øysne tja Jóna. Lær okkon kvønte at liva av torre trygg og torre vøn, og tog kærløyga som du har lagt i okkon, at vi med å være okkara medmennesker til sikningar og til oppbyggingar, og her vi øysne til æro. Vær vart okkon og okkara i løyvi og deia tjatt her til en sæla opprørst og Jesu navne. Amen. Lea Kampmann synkur i sannsjonen, nu to molten, her hon synkur om hvordan det at missa ommesøyna. Sankren løyser hvordan et menneske og en hot vil verande tja tøym og menneskjon som elskar te. Og til en så Lea finner ommena atter og i reknenon og i kævanon og i tøymon smavo gerans lio løtenon. Det en vøkumund av tog kærløyga og kvært kærløyken verilige kan gjera. Kærløyken han gløymer aldri. Han heldur fram via suttja sporene av tog menneskene som vær. Men den kristna vånen hon stekkar ikkje her. Tog hon sier at han deie ikkje besliver vujare i okkara minnon etla ut i vekra som vi suttja rundan om okkon. Den kristna vånen hon pojkar långur fram. Solma skal det sier, tjat her livsins kjelda, og i tunnon ljøse værskåen ljøs. Og Jesus sier, ljøs heimsins. Deien aldrin søgnasta året, molten heldur ikkje ta søgnasta året. Hon byrjanen til og en av vøn, at han god som skapte menneska ur molt, og østene kattlar at menneska atter heim til søgn. Det i Kristi ljøse at vi tåra trykva at deien aldrin hever til søgnasta året. Det vi kristne trygg og kristne vøn at vi i det saunast her i Kollafjørður kyrkjo, og i det vi takk for Jóna, som vi nu atter saman bera til god. Saman vilja vi djeva henne i Guds hentur og fylgja henne til hennara søgnasta kultarsted. Jóna Johannesen, hvers jentenavn var Johannesen, var født 22. juni i 1931. Foreldrene var Marius Fredrik, vanliga nevntor Malle og Hansina. Jóna var øyne av 6 syskjon, Hinier og Kala, og Petra og Paula, Ottmar og Hanna. Etter av syskjona flottsnon og i løyene Hanna, som vanliga bor i Danmark. Her godt av vera. Så la jeg sier Jóna og Øsne og gjør en utvarssending vid Teori og Tore,
her Jóna forteller om sin oppvøkstur og sitt egna liv og i løyene. Sendingen var sendt av Vetre og i 2020, her Jóna forteller hvordan hon som småkjenta plattia fylgja vi abbanon og spyrja abban om alt. Jóna, hon heie ta fætan at alt heie et navn. Abben hever kanskje rønt at sværa som best, men jeg kan umynda mer at ha forvittna badnalente hever nok ha flere spurningar etter å finne et svær. Jóna, hon heie en trykkan og gåvan oppvøkstur i løyene, her hon saman vi hin og bøtnon plattia spela ute, her til runno om tøyanar og spalte nirre og i fjørene. Ja, og i løyene var godt å være badn. Og i badnahøymen hon heie Jóna nekkar fastar oppgaver som hon skulle teka seg av, så som å mjölka kunne og hjelpa til vi bakstre. Jeg kan også umynda mer at hon har haft nekvar ærar oppgaver. Og i utvarssendingene fortalte Jóna Tore at bøttene i løyene platto å genga fram og ideal, at genga til handa ta i torve hver skåre. Hetta og hetta vær òsne ta og en lengur turur, men hetta gjørde tei öll utan å hugsa så nekv om det. Tid, familjan, tid fortalte mer at badnahøyme tja Jóna var et helt særligt høym. Her mange folk kom inn og godt, og öll følte seg velkomnan her. Og sies kan at hetta tog Jóna verilige tilsøyn, tog høyme tja Jóna, her stod horen alltid åpen. Ja, horen, hon stod åpen, lyga fra husene blev rørst, og blev høyme tja Jóna og tja tikkon, og til Jóna for å boaneshøyme av vera. Som ung jenta rønte Jóna imest, hon tante ut av Midtjere, tja Eppedino og Jakobe, og øysen i arbeid hon i handelen tja Jakobe Lutzen, og om sommeren var hun onkeltog i Søltafire tja familie, her hun hjelpte teg og i høyna. Som ung jenta så hitte hon øysene Eyolvor, og teg var vukt i Prestagern og i Sandagjere og i 1980. Etter detta så øktest familjen så lyjante. Saman fingot hei bøtnene Elsa, Marius, Hannus, Hansina, Jónolfur, Råta, Bergur, Vagnur og Jónolfur. Tau hever sorgen rakt familjena begge tøy luttle Jónolfur andaist i øynar vannlokko i 1923, og tøy Elsa andaist i februar i 2021. At missa bøtt nok ta tingsta et foreldre kan komme utfyre, og til ringt at hugsa seg hvordan øyn kan føta seg i tilværende at han har slukar hendingar. Men det trykker vi at i slukom føren var det god okkon sina styrke og omsorgan og i gjøtnon til mennesker som vi heva rundan om okkon. Til så godt at heva kvann annan og i øtlån livsens virskifton og øysene ta i sorgen rekkar. Tid fortalte mer at Jóna og Eyolfur bygde seg husene i 1623. Hese husene stod i middelen båla. Sies kan om høyme at han mente om det innbjørende badnahøyme og Jóna selv vokst opp i. Men kanskje var det romande og omfavnande linte som Jóna heie, som mynda i øysene hetta høyme. Sies kan så nek om Jóna, men fyrir mer trakkar en mynd av en kvinno som mekna i nekvar stårar oppgaver. Hon var en god mamma, en god vermauer, en god omma og øysene en god lengomma. Hon gjørtes mamma helt ung, og hon fikk nuttjo bøtt saman vi Eyolve. Og hon tok seg av øtlån bøttnån. Og høyast Jóna ikke gramte seg, så sier hun at tøyen ta i huset var fullt av bøttnån, som i øysene var sjuk, var og sinter straven.
Det var særlig streve, tog dæveren rakk ikke alltid til at det er oppgaver som hun atlet seg. Særlig var det kanskje streve, tog en grannakona skulle i øya, og Jóna måtte genga eika til neitar fire grannafamiljene. Ta var dæveren av stuttor, tog neitene var ikke alltid lykka nemma finna, tåka og anna vær. At træt, at halda hus og at genga til neita, så var Jóna og isne mengarna suttja av venon her korte bei buss og taxabil. Fyrir mong kira stenon korte hon bei i kyrkjo, men isne i skola. Jóna plattia køyra kvann sunnedag til Signabuar etter Elisa, ta i hon skulde i kyrkjo. Men nu Elisa og isne færno søyn, saman vi Jóna. Høvast løyve til Jóna blei ørvise til sjåne viknaie etter en ekna operasjon, så var hun ikke så bøynleis ørkomissa støvene. Tog i sendingene vi teoria Tore forteller Jóna såleis. Så var det egene. Men de alltid så vel å lese, men til fall så bostor. Men lusta vid kunna. Etter teore av Tore, for eksempel. Ta egene fjord, så kunne Jóna ikke lese meira etla spela bridge, som henne i øysene så veldomte å gjøre sammen med sine vimfolkon, og særlig sine hjertevinkon og Marno. Jóna og Marna var grannakoner og øysene barndomsvinkoner, og der gikk daglige inn til hver æra. Der elska å affære av loppemarskna saman og spela bingo saman. Jóna, hon sakna i sånnek Marno, ta i Marna fjord. Nek var det som var gå, og gå vi Jóna. Og etta mesja vid kanska særlig og en slukan det som i det. Nevnas kan vinkkonan Marsta Johannesen som anteist og i var. Marsta, hon plattia rinja til Jóna vi en mannakottne kvönte, og etta var Jóna så sera glad fyrir. Det så nek som kan siast om Jóna, til etterlytja så nek var sjøver, og imes som hon er virka til tikkun ødl. Begge bød og ommebød, og eisene lenkommebød. Hon hever vove mengt til tikkun, øtnu kyrstatøy, håsebånd, turrekleie og eisene firekleie. Ta i tid nå for å lete tikkun ut til kleier som mamman eller omman hever gjørst, så kunne tid minnas at dra henne vi øynene smile. Og atler ter sjøver som hun øysene fortalt tikkun, ter skulle tid øysene fortelja og gjøre. Til slika sjøver og god verder. Gå og tid ødel, kæra familie. Jóna, hun følte seg så etnesaman at heva tikkun rundan om seg. Detta sier hun øysene og i utvarpssendingsene. Hun gledes om tikkun og å være sammen ved tikkun, og hun var øysene glad for hver øyneste vidjan som hun fikk fra tikkun øtlån. Og i 2016 antaist Eyalvor, Mævor, Jóna, og i 2021 så antaist døttren Elsa. Og stort etter hetta så flytte Jóna av boende søyme. Den 22. juni i år hatt helt og tid 55 åra føyngardagen tja Jóna. Etta var en sera honalir dævor. Men etter detta så blev Jóna trøtt, og kroppen tja henne orska ikkje lykka vel. Jóna, hon antaist av boende søymnon eulasøk det om kvølte, her hon hei ødt søyne kæro rundan om seg. Lia Kampmann, hon sitter åra nekka som vi nekv kjenna til, ta i et menneske i færre. Lia synkur, nu erst du stovan her halde til, tu erst ein åbunden trøtja. I hide med trettje svart te vi mjölk, I bløyve mer og mer som tu. Så løys livet teg som vi hava elska, vujare og jokkon. Og I tøym og virnon teg hava giv jokkon.
og i tøymon vænon som vi tar tidse til okkom, og i tøymon åren som vi enn høyra inne og i okkom. Kærløyken setter spår, som deien aldri kan køyra borster. Men den kristna våne sier øysene nekka træt. Hon sier at okkara kæro ikkje bare liva vujar i okkom, de liva øysene tja gode. Tui han livsens kjelda, som er lagt livsens ljós og i okkom ødel. Tess vekna leta vi nu Jóna og i god sentur, vi sorg og vi takkseme, og vi tar et trygg for vån, at det ljós som lustig gjøtten løyve, ikkje sløknar vi deianon, men lyser vujar til honom, som er livsens kjelda og heimsens ljós. Vi trygg var opprørsna som øysnir grunta år Jesus er i opprørsnen og løyve, han som tror med skal liva om han så dør, så sier vi ikkje et endalett farvel i det, men vi sier heltur vi truttjast. Vi er som åren vil jeg vidt lysa fri i vår minne om Jóna Johannesen. Lært jokkon ødel bia. Miskon same frelsare, og i tøynar hender djeva vid Jóna, tek hana og i miskon somo og avi og armar tøynar. Løy hana til kvildar i avi og frie, og inn i dårdar rygga samfella tar høylavo, og i ljøse tøyno. Amen. Det er mange her i familjene som ikke kunne være her i det og senda en av søgneste halsan til Jóna. Det er en halsan kommen fra Sverre ur Danmark. Sverre, han er ommeson ur Jóna, og han ville sammen vi familjene senda en av halsan. Begge fra Janni, Johannes, og Julie og Simon. Øysene skal jeg lese en halsan opp fra ommeson og frøyer. Takkar bøn til ommo, og en halsan ur barens havno. Så vær løtan her vi skulle sia søgnasta farvel vi til gåa omma. Og en løta her ongen tøymer, men som vi vita fyrir eller søttene kjemur øysene. Omma, jeg og to har haft det så stuttlet saman. Vi har haft nekvar gåa løter her to har fortalt, gåa sjøver og mengt slukt. Jeg minnes den da jeg var 5 år gammal, da jeg platt jeg renna heim til ommo og abba og vitja tikkum. Da jeg visste at her fikk man alltid okkurst godt. Abbi og jeg spalte onktu i kabal i mian omma sett og bant og utvarspe korte som alltid. Så knapplig hørte man et brum, ta var en flova, og så skulle de Abbi oppa skjøta flovene vid elastikkene. Ta matspannen var full, var spennende affæra om man om veien, sammen vi Abba og støyte henne i bøyen. Ta støyt var det å skunda seg innattor oppe i køksvindeie, og at hitja i myen alle liknar kom og få seg at eta. Jeg og Abbe platte ångt til å telja hvordan nekvar likkur var. Ta og jeg og Abbe før platte ångt til å sova heima kjatt her. Det var så døyligt å sove i sønskjene til Abba i søgner av ommo. Tog her følte man seg så trykka. Særlig at han nå man hei bygge fei var, og øsne var bliven signaver. Man vakna som oftast av at Marius kom inn og en tur. Og så var det skunda seg opp på sønkene, og man ville slippe en tur nian av støyene at kjeipa rundstikker. Da jeg hei vært vid baten, og platt jeg ofte at genka nian til ommo at vitja henne, til anten pappa eller mamma kom etter meg. Omma tar det flott av båene som ble til langkrig i midtelen at jeg kom at vitja til. Men tross alt så har vi også haft flere gode løter her. Her vi har spalt bingo, spalt jack,
Etla og Johanna og Teiterbotje hava kost alt boende som opp og nyer vid ruttlestølen og tjatt her. Ta vær sera ringt a sia farvel den 26. juli dagen 4 i skuldet til skipsattor, og at vita at jeg ikke kom a suttja til og ikke kunne klemma til da jeg kom heimater. Men jeg fikk sagt ordentlig farvel vi til, og du fikk sagt farvel vi med. Og til jeg sera glæver fire. Gåa omma, nu må Jesus fylltja til søgnast og løy, to hever nian av grøvene, her to kjemra lytja saman vi appa. Takk for alt. Takk for til omma. Holdsam frier. Så gjerne fær vi da synsja den 3. salmen, vi synsja best en dag og et bil vi sen i fai.
Lærte okkun öll bia. Allvalde vi god. Vi takkar ter tog at to i miklo nøye og miskon tøyne hever endefødt okkon til livande vånar for opprøsjen Jesu Krist fra deion. Vi ber til verkja okkon vi høyla i andatøynen så at vi med å kjenne kraftena og i opprøsjen hansara og fellesskapet vi han og i løyve hansara. Få nøye til å liva i noen levneie og såleis vinna fram til opprøsjen tåra selo og inna evig gledina tjater for øynborna sånn tog Jesus Krist var han Herra, som vi tar liver og rævor og i øynløyka høyla i andans, og en sanne god altor og over atler. Jeg skal vekna til everande bjøva øtlån velkomnon i erve som verur og i misjonshusnån. Jeg skal løsne vekna til hverandre takka for sunta samkjenslo og hjelpsemme nu Jóna andaist. Takk for at tid er kommet å fylke henne sammen vid tøymon og i det. Jeg skal vøyde en særlig takk til øtl stærsfølgene av boane søymnon. Takk for alle omsorgan Jóna fikk, mian hun vær tjatikkon, og takk for alle omsorgan til ævrande øsne finko, mian til våro tjatikkon. Etter Jarðarferðar tjenestene ut av kyrkjegærnon vilja til ævrande hava en friarstund vid grøvene fire seg sjølve. De som vilja helse på at de kunne gjøre det til erve som verur og i misjonshusnån. Jeg får be at jeg kunne røysast, og så gjerne høyre vidt opprørsner på skapen. Matteus, evangelister, skriver, men etter kviledeien tar jeg tåg av Lysa og fyrsta deg i vikene, kom og Maria Magdalena og hin Maria ut av tidsje etter grøvene. Og så ta var landskjoltet Mikkel, tog at ångel herrans kom nyer av himle, og stod fram, og velte støynen fra, og sette seg av han. Men utkjønt hansara vær som snarljøs, og klæjo hansara kvitt som fond. Men vaktarmennene skulvo av rasslo for i hånden, og våro som deier. Men ångelen tog til måls og sier vi kvinnerne, tid meia ikkje reiast. Tui at jeg veit at jeg etter Jesus er hinn krossfesta tid løyta. Han er ikkje her, tui han er risen opp, som han hever sagt. Kom i hier og suttje stegen her som Herren lå, og skunde tikkun og fære, og sier vi læresvøynon hansara. Han er risen opp fra deion, og så han for undan tikkun til Galileo. Her skulle tid suttja han. Så gjerne færa vi da syntja at han sørsta salmen er færa bya berærner a færa fram om kistena. Nå er sangaren om a færa fram om kistena. Visst. Og så gjerne færre jeg bya berærner om at komme til børna.
til slitt og i løsens Jesus, dyra bæra navn, og kon frelses morgon rågen, himne fra vi glede bågen, Engnon salon kvultar havn, trunne sterska sigursmerke, vøvnum trygga atjers grunn, Lys du løy i løsens verske, Oi, du løyva deg an stund.